Vi husker alle den klassiske historien om sann kjærlighet. Historien om Romeo og Julia. De elsket hverandre så mye at døden kunne en gang elske dem. For vår kjærlighet har alltid tatt med meg, men tro meg, det er et helvete. Vi har en ny elev i klassen. Hun heter Julia. Hei. Du må se her. Hej, er du også i den klasse? Ja. Hvad? Hvad forstår du til? Og sammen? Det kan bare ikke være. For fanden, Julia! Jeg tror, du elskede mig! Undskyld, ja. Men du er det samme. Alt det, jeg savner, det du kan vide og nå til.